helt fantastisk. Det er en drøm. This is fulfilling all the dreams. Og nedover da, Lars, er dette langt nok? Ja, det er et godt hopp, men er det langt nok vis-a-vis de som kommer etter, og Orman? Lengden til Lars Fyrstøl. Hva er det, Orman? 104,5. Han må vel opp i 103. 103,5. Jeg tror det holder. Så de vinner. Det er det de gjør i sportens verden. De vinner. Men iblant så taper de, men da gråter jeg ikke. Og dette er et øyeblikk vi svært, svært sjelden har opplevd i hoppbakken. Det som skjer nå. Har altså 4 poeng på Lars Bystøl. Kan han greie det, eller blir det Lars? Utgangen er bra på Vasiljev. Drar seg nedover. Nei, og ned, og Lars Bystøl fra Voss, mine damer og herrer, har blitt olympisk mester. Toer har blitt nummer 3. Og vi har 2 mann. Vi har som på Lillehammer, 2 på pallen. 1 Lars Bystøl, 3 Roar Jøkelsøy. Og vi som ikke kunne hoppe for 2 dager siden. Lars Bystøl har vunnet som han gjorde i Innsbruck. Dette er helt fantastisk. Idrettsbygda av Voss slår til igjen. Jeg liker å hoppe på ski, det er det jeg synes er moro. Så jeg har konsentrert meg om det. Hva tenkte du før finaleomgangen i dag? Skulle banke til alt jeg hadde, og så skulle jeg se hvor langt det holdt. Men alle har snakket om dette med olympiske konkurransen er så annerledes enn en verdenscup-konkurranse. Hvordan opplevde du det? Jeg er mindre nervøs her eller i verdenscup. Hvorfor det? Jeg vet ikke. Mindre folk. Det er veldig typisk, Lars, på en sånn dag. Er det noen du vil takke spesielt? Alle de som har støttet meg.